Leksjon 1. Høflige introduksjoner. Beklager, men kan du minne meg på navnet ditt igjen? Selvfølgelig. Det skjer med de beste av oss. Jeg heter Anna. Takk, Anna. Jeg setter pris på din forståelse. Ikke noe problem i det hele tatt. Det er lett å glemme navn i samtaler. Nøyaktig. Jeg prøver alltid å huske, men noen ganger glipper det. Det er greit å spørre. Det viser at du verdsetter den andre personen. Jeg er helt enig. Det er viktig å knytte forbindelser. Ja, og det hjelper å bygge relasjoner når du husker navn. Jeg skal sørge for å huske navnet ditt denne gangen. Leksjon 2. Naturens hjelpere. Har du hørt om sykepleierlogger og deres rolle i naturen? Ja, jeg synes det er fascinerende hvordan de hjelper nye planter til å vokse. Nøyaktig. Trær som faller over elver kan skape naturlige demninger. Det er sant. De gir også et habitat for forskjellige arter. Ja, og de hjelper til med å holde på fuktigheten i jorden for ny vekst. Naturen har en så utrolig måte å støtte livet på. Det er utrolig hvor sammenkoblet alt er i et økosystem. Definitivt. Hvert element spiller en viktig rolle for å opprettholde balansen. Jeg elsker å lære om disse naturlige prosessene. De er så inspirerende. Leksjon 3. Vintage utseende. Det er en god idé. Det vil hjelpe oss med å skape autentiske vintage-looks. Absolutt. Vintage stiler har en unik sjarm og karakter. Ja, og de forteller historier fra tidligere epoker gjennom mote. Jeg elsker hvordan vintageplagg kan gi karakter til ethvert antrekk. Nøyaktig. Å blande gammelt med nytt skaper en personlig stil. Har du noen spesifikke vintageartikler i tankene? Jeg tenkte på noen klassiske tilbehør som kan heve utseendet vårt. Det høres perfekt ut. Tilbehør kan virkelig gjøre en uttalelse. La oss begynne å utforske lokale butikker for å finne noen skjulte skatter. Leksjon 4. Kulinariske anbefalinger. Gårsdagen var fantastisk. Har du noen anbefalinger for i dag? Jeg er glad du likte det. Hva med å prøve en lokal favoritt? Det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne utforske flere deilige alternativer. Det er et flott sted kjent for sine sjømatretter. Og jeg elsker sjømat. Hva spesialiserer de seg på? Deres grillet fisk-taco er en må-prøve. De er så smakfulle. Det høres utrolig ut. Jeg er klar til å dykke inn i noen nye smaker. La oss dra dit for å spise lunsj. Jeg tror du vil bli imponert. Jeg er spent. Takk for anbefalingen. Du vet alltid de beste stedene. Leksjon 5. Maling og nippmoro. Jeg vil gjerne bli med deg på et paint and sip-arrangement. Det høres ut som en eksplosjon. La oss finne et lokalt studio sammen. Ja. Det vil være en morsom måte å slippe kreativiteten løs på. Absolutt. I tillegg er det en flott mulighet til å slappe av og sosialisere.
Har du et spesielt studio i tankene? Jeg har hørt gode ting om en sentrum, de tilbyr vin også. Perfekt. Å kombinere maling med drinker høres ut som en flott tid. Ja. Jeg gleder meg til å se hva vi lager på lerret. Det blir garantert en minneverdig opplevelse. Leksjon 6. Treningsreise. Definitivt. Jeg føler meg sterkere, og utholdenheten har økt betydelig. Det er fantastisk. Det er flott å se det harde arbeidet ditt gir resultater. Ja, jeg har holdt meg til treningsrutinen min konsekvent. Det er nøkkelen. Konsistens er avgjørende for enhver treningsreise. Jeg har også fokusert på ernæringen min, noe som hjelper mye. Det er viktig. Et godt kosthold støtter treningsøktene dine effektivt. Jeg føler meg mer energisk og motivert enn noen gang før. Det er fantastisk. Fortsett med det store arbeidet, du er inspirerende. Takk. Jeg setter pris på din støtte, det betyr mye for meg. Leksjon 7. Rydd opp mellomrom. Det er utrolig hvordan rydding bidrar til å skape mer plass i hjemmene våre. Absolutt. Å redusere rot gjør ikke bare ting ryddigere, men føles også forfriskende. Ja, og det lar oss fokusere på det som virkelig betyr noe i våre oppholdsrom. Jeg er enig. Det er nesten som en vekt har blitt løftet av skuldrene dine. I tillegg gjør det lettere å finne ting når alt har sin plass. Nøyaktig. Jeg elsker følelsen av et rent og organisert hjem. Har du prøvd noen spesifikke metoder for dekluttering? Ja, jeg følger ofte en inn, en ut, regelen for å holde ting balansert. Det er en flott strategi. Det hjelper virkelig å opprettholde orden over tid. Leksjon 8. Rugby og amerikansk kultur. På 1800-tallet passet ikke rugby helt med amerikanske kulturelle normer. Det er interessant. Så hvordan kom amerikansk fotball ut av det? Vel, etter hvert som rugby utviklet seg, tok den i bruk funksjoner som fikk mer gjenklang hos det amerikanske publikummet. Jeg skjønner. Det er fornuftig at en ny idrett må samsvare med lokale verdier. Nøyaktig. Amerikansk fotball ble mer aggressiv og strategisk. Det skiftet må ha appellert til kulturens konkurranseånd. Ja, og det vokste raskt i popularitet, og ble en stift i amerikansk sport. Det er fascinerende hvordan sport utvikler seg med kulturell påvirkning, er det ikke? Absolutt. Den viser hvordan tilpasning er nøkkelen til suksess på ethvert felt. Leksjon 9. Hensynsfulle handlinger. For eksempel, når en passerer gjennom en dør, vil en hensynsfull person holde døren åpen. Det er en enkel, men meningsfull gest. Det viser omtanke overfor andre. Absolutt. Små handlinger av vennlighet kan gjøre en stor forskjell i noens dager. Ja, det skaper en vennlig atmosfære, oppmuntrer til positive interaksjoner. Det er interessant hvordan disse små tingene kan gjenspeile våre verdier. Nøyaktig. Å være hensynsfull er et tegn på respekt og empati.
Tror du slike handlinger blir mindre vanlige nå for tiden? Noen ganger, men jeg tror mange fortsatt verdsetter vennlighet i hverdagen. Jeg håper det. Det er viktig å dyrke en omtankekultur. Leksjon 10, ishockeydynamikk. I hockey, i stedet for en ball, bruker spillerne en svart gummiskive kalt en puck. Det stemmer. Det er fascinerende hvordan spillet dreier seg om et så lite objekt. Ja, og spillerne skøyter rundt på isen og prøver å skåre mål med den. Det krever utrolige ferdigheter og hurtighet å håndtere pucken effektivt. Absolutt. Spillets fartsfylte natur holder alle på tærne. Jeg elsker hvordan teamarbeid spiller en avgjørende rolle for å oppnå suksess i hockey. Ja, kommunikasjon og strategi er sentrale elementer på isen. Har du noen gang prøvd å spille hockey selv? Jeg har. Det er utfordrende, men så gøy å være en del av et team. Leksjon 11. Oppnå mål. Det er imponerende. Jeg er sikker på at du vil oppnå det med dedikasjon. Takk. Jeg tror virkelig at hardt arbeid lønner seg i det lange løp. Absolutt. Å sette klare mål er det første skrittet mot suksess. Ja, å holde fokus på disse målene gjør en stor forskjell. Har du en bestemt tidslinje for å nå dine mål? Jeg har satt noen milepæler for å spore fremgangen min underveis. Det er en smart tilnærming. Det holder deg motivert og ansvarlig. Nøyaktig. Å feire små seire holder farten oppe. Jeg gleder meg til å se deg nå dine mål. Du har det bra. Leksjon 12. Preferanser for innkjøp av dagligvarer. For å handle mat, foretrekker jeg å gå tidlig om morgenen. Det er et smart valg. Butikkene er vanligvis mindre overfylte da. Nøyaktig. Jeg kan handle i mitt eget tempo uten å føle meg stresset. I tillegg får du de ferskeste produktene hvis du går tidlig. Ja. Jeg elsker å plukke ut de beste fruktene og grønnsakene. Lager du en liste før du skal handle? Definitivt. Det hjelper meg å holde orden og unngå impulskjøp. Det er en flott strategi. Jeg burde begynne å lage lister også. Det gjør hele opplevelsen mye mer effektiv. Leksjon 13. Håndtering av klager. Forberedelse er avgjørende i ethvert yrke. Hvordan håndterer du klientklager? Jeg lytter alltid oppmerksom til deres bekymringer først. Det er en flott tilnærming. Det viser at du setter pris på tilbakemeldingene deres. Ja, jeg tror å forstå deres perspektiv er nøkkelen til løsning. Hvilke skritt tar du etter å ha lyttet til dem? Jeg beklager på det sterkeste og forsikrer dem om at jeg skal jobbe med en løsning. Det er viktig. Folk setter pris på når problemene deres blir tatt på alvor. Absolutt. Det er også viktig å følge opp etter å ha løst problemet. Det viser engasjement for kundetilfredshet. Leksjon 14. Prøv nye opplevelser. Det høres interessant ut.
Jeg vil gjerne gå og prøve. Stor. Ikke nøl lenger, la oss få det til. Absolutt. Det er alltid spennende å utforske nye aktiviteter. Ja, å prøve noe nytt kan være så forfriskende og morsomt. Hva har du i tankene for vårt neste eventyr? Jeg tenkte på en keramikktime, det kan bli veldig gøy. Det høres kjempebra ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve meg på keramikk. Perfekt. La oss finne et lokalt studio og bestille en økt. Jeg er spent. Det vil være en fin måte å slippe kreativiteten løs på. Leksjon 15. Måle høyder. Da må vi tegne en høyde og måle den nøyaktig. Ja. Høyden skal hverken være 20 eller for kort. Nøyaktig. Det må være helt riktig for prosjektet vårt. Hvordan synes du vi bør tilnærme oss måleprosessen? Jeg tror at bruk av et nivå og et målebånd vil sikre nøyaktigheten. Det er smart. Det er viktig å være nøyaktig med målingene våre. Ja, og vi bør dobbeltsjekke for å unngå feil. Absolutt. Det er bedre å ta seg god tid og gjøre det riktig. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Leksjon 16. Lagringsløsninger. Det er en god idé. Jeg sliter vanligvis med å finne oppbevaringsløsninger. Jeg forstår fullt ut, det kan være en skikkelig utfordring. Ja, spesielt når du har begrenset plass hjemme. Har du prøvd noen spesifikke metoder for å organisere eiendelene dine? Jeg har eksperimentert med binge og hyller, men jeg trenger bedre løsninger. Hva med å bruke multifunksjonelle møbler for ekstra oppbevaring? Det er en smart idé. Det maksimerer plassen samtidig som det holder ting ryddig. Nøyaktig. I tillegg kan det forbedre estetikken til rommet ditt. Det skal jeg definitivt se på. Takk for forslaget. Leksjon 17. Familieminner. Det var en av mammas beste kopper, så jeg var redd hun skulle bli sint. Å nei. Skjedde det noe med den? Ja, jeg veltet den ved et uhell mens jeg prøvde å ta en matbit. Det høres stressende ut. Jeg kan forstå hvorfor du er bekymret. Nøyaktig. Det var et familiearvestikke, og jeg visste at det betydde mye for henne. Har du snakket med henne om det? Ikke ennå. Jeg prøver å finne en måte å fikse det på først. Det er gjennomtenkt. Kanskje du kan overraske henne med en reparasjon? Jeg håper det ordner seg. Jeg vil holde minnet til live. Leksjon 18. Treningsmål. Jeg prøver å bli sunnere. Hvilket treningssenter vurderer du? Jeg er ikke sikker ennå. Jeg har hørt gode ting om et par steder. Det er en god start. Hva ser du etter i et treningsstudio? Jeg vil ha et sted med et mangfold av klasser og godt utstyr. Det gir mening. Det er viktig å ha alternativer for å holde ting interessant. Nøyaktig. Jeg foretrekker også en vennlig atmosfære hvor jeg kan føle meg komfortabel.
Jeg forstår. Et støttende fellesskap kan virkelig motivere deg. Ja, det gjør det mye morsommere å trene. La oss sjekke ut noen treningssentre sammen. Det kan bli gøy. Leksjon 19, vintervarme. Etter at jeg er ferdig med å måke opp kjørselen, går vi inn i huset. Det høres ut som en god plan. Det må være iskaldt ute. Ja, og så varmer vi hender og føtter foran peisen. Det høres så koselig ut. Jeg elsker følelsen av varme etter å ha vært ute. Nøyaktig. Det er ingenting bedre enn en varm drink ved bålet. Har du en favoritt-vinterdrink? Varm sjokolade er min favoritt. Hva med deg? Jeg elsker en god krydret eplesider. Den er perfekt for kalde dager. La oss lage noen sammen etter at vi er ferdig med å måke. Leksjon 20, reiseplanlegging. Foretrekker du å bestille alt på forhånd eller ta en mer spontan tilnærming? Jeg liker vanligvis å bestille på forhånd. Det hjelper meg å føle meg organisert. Det gir mening. Det kan redusere stress når du reiser. Absolutt. Å vite hvor jeg skal bo gir meg trygghet. Det kan jeg se. Men noen ganger kan spontanitet føre til uventede eventyr. Ja, det kan det. Det er noe spennende med å være åpen for nye opplevelser. Har du noen gang tatt en spontantur? Jeg har. Det viste seg å være et av mine beste eventyr. Det er kjempebra. Jeg tror en balanse mellom begge metodene ville være ideell. Leksjon 21, medisinske fremskritt. Forskere er nå i ferd med å avkode planen for menneskeliv. Det er fascinerende. Det høres ut som et gjennombrudd innen medisinen. Ja, og med denne kunnskapen virker kurer for våre mest fryktede sykdommer mulige. Det er utrolig. Tenk deg hvor mange liv som kan forbedres. Nøyaktig. Det er spennende å tenke på fremtidens helsevesen. Jeg håper denne forskningen fører til effektive behandlinger for kroniske sykdommer. Jeg også. Det er utrolig hvor langt vitenskapen har kommet de siste årene. Ja, og potensialet er ubegrenset når det kommer til genetikk. Jeg gleder meg til å se hvilke funn som blir gjort i løpet av de neste årene. Leksjon 22, jobbsøknader. Å søke personlig er ikke nødvendig i de fleste tilfeller. Du kan gjøre det på nettet. Det er sant. Mange bedrifter foretrekker nå digitale applikasjoner. Ja, det gjør prosessen raskere og mer effektiv for alle. Nøyaktig. Det er praktisk å sende inn alt med bare noen få klikk. Men tror du det er fordeler med å søke personlig? Noen ganger, ja, det kan vise initiativ og entusiasme. Det er et godt poeng. Å opprette en personlig forbindelse kan være verdifullt. Absolutt. Det kan hjelpe deg å skille deg ut fra andre kandidater. Jeg antar at det avhenger av bedriftskulturen og stillingen. Leksjon 23, møtedeltakelse. Planlegger du å delta på møte, inkludert leden? Ja,
Jeg tror det er viktig for alle å være til stede. Jeg er enig. Å ha alle der kan fremme bedre kommunikasjon. Absolutt. Det gir mulighet for en mer produktiv diskusjon. Ok, jeg sender en e-post for å informere dem om vårt oppmøte. Det høres flott ut. Det er godt å holde alle oppdatert. Ja, og det viser vårt engasjement for prosjektet. Jeg ser frem til å høre alles tanker under møtet. Jeg også. Samarbeid fører alltid til bedre resultater. Leksjon 24, jazzmusikk. Jazzmusikk, både gammel og ny, spilles på radio og på hjemmestereo. Ja. Det er noe tidløst med jazz som appellerer til mange. Absolutt. Det skaper en så avslappende atmosfære. Jeg elsker hvordan den kombinerer improvisasjon med rytme og melodi. Nøyaktig. Hver forestilling kan føles unik og spontan. Har du en favorittjazzartist? Jeg liker veldig godt Louis Armstrong. Hans trompetspill er ikonisk. Han er fantastisk. Jeg elsker Ella Fitzgeralds stemme også, det er så glatt. Ja, hun har en måte å bringe følelser til hver sang. Leksjon 25, ytelsestester. Enkelte tester kan unngå å bli oppdaget, og forhindrer bruk av ytelsesforsterkere. Det er et interessant poeng. Hvordan tror du dette påvirker idretten? Det reiser spørsmål om rettferdighet og integritet i konkurranse. Absolutt. Idrettsutøvere bør konkurrere på like vilkår. Ja, og det er viktig å opprettholde strenge testprotokoller. Det er viktig å sikre at alle konkurrenter følger de samme reglene. Jeg er enig. Åpenhet bygger tillit i idrettsorganisasjoner. Definitivt. Fans vil se ekte talent og hardt arbeid. La oss håpe at fremskritt innen testing fortsetter å forbedre integriteten til sport. Leksjon 26, Scrooges Journey. I historien kommer den første ånden og tar Scrooge tilbake til de tidlige scenene i livet hans. Det er et sterkt øyeblikk. Det fremhever virkelig hans tidligere valg. Ja, det er fascinerende hvordan minnene hans former hvem han er i dag. Absolutt. Disse erfaringene definerer hans karakter og syn på livet. Jeg elsker hvordan ånden viser ham viktigheten av refleksjon. Ja. Det er en påminnelse om at forståelse av fortiden vår kan føre til endring. Jeg synes Scrooge reise er en vakker representasjon av forløsning. Definitivt. Det er aldri for sent å endre, omfavne vennlighet. La oss diskutere mer om temaene i historien etter at du har lest den. Leksjon 27, balansere livet. Det kan være upraktisk for folk som er opptatt med jobb og familieliv. Jeg er helt enig. Å finne tid til alt kan være litt av en utfordring. Imidlertid er mange menn og kvinner villige til å ofre seg for å balansere det hele. Ja, prioritering av oppgaver er avgjørende for å håndtere både arbeids- og hjemmeansvar. Har du funnet noen effektive strategier for å balansere ditt eget liv?
Jeg prøver å planlegge oppgavene mine og sette grenser for å unngå utbrenthet. Det er en smart tilnærming. Det er viktig å ta pauser også. Definitivt. Egenomsorg er avgjørende for å opprettholde generell velvære. La oss dele tips om hvordan vi kan støtte hverandre i å oppnå balanse. Leksjon 28. Veiing av produkt. Greit, la meg veie eplene og appelsinene for deg. Takk. Det hjelper å vite nøyaktig vekt når det handler. Trenger du noe annet mens jeg holder på? Ja, kan du også ta noen sitroner? De er perfekte for matlaging. Sikker? Friske sitroner kan sette et fint pift til mange retter. Nøyaktig. Jeg elsker å bruke dem i salater og marinader. Noe annet på listen din? Jeg tror det dekker det foreløpig. Takk for hjelpen. Ikke noe problem. Det er alltid gøy å handle sammen. Leksjon 29. Prosjekttilbakemelding. Bra jobbet med prosjektet. Fikk du noen tilbakemelding? Ja, de berømmet tilnærmingen vår, så var veldig oppmuntrende. Det er fantastisk. Det er alltid hyggelig å få positiv forsterkning. Absolutt. Det motiverer oss til å fortsette å forbedre og innovere. Hvilke spesifikke aspekter fremhevet de? De satte pris på vår oppmerksomhet på detaljer og kreativitet. Det er fantastisk å høre. Disse egenskapene er så viktige i vårt arbeid. Definitivt. Jeg tror de virkelig fikk gjenklang hos publikummet vårt. La oss fortsette å bygge videre på denne suksessen for fremtidige prosjekter. Leksjon 30. Hotelltransport. Transport for hotellets gjester er veldig praktisk. Ja, det gjør reisen så mye enklere for alle involverte. Hvordan er prosessen for å ordne disse overføringene? Vanligvis kan gjester be om transport når de bestiller oppholdet. Det er nyttig. Det sikrer at de har en jevn ankomst. Nøyaktig. Det lar dem også fokusere på å nyte turen. Har du brukt slike tjenester før? Ja, og det gjorde reiseopplevelsen min mye morsommere. Jeg kan se hvordan det ville være en flott tjeneste å tilby. Leksjon 31. Personlig støtte. Jeg vil fokusere på å gi personlig støtte og skreddersydde løsninger til kunder. Det er en flott strategi. Det viser at du bryr deg om deres individuelle behov. Absolutt. Å forstå deres unike utfordringer er avgjørende for suksess. Ja, det bygger tillit og skaper sterke relasjoner. Har du allerede implementert denne tilnærmingen i arbeidet ditt? Det har jeg, og tilbakemeldingene har vært overveldende positive. Det er fantastisk. Personlige berøringer kan utgjøre hele forskjellen. Nøyaktig. Kunder setter pris på når de føler seg verdsatt og forstått. La oss fortsette å prioritere denne metoden i våre fremtidige prosjekter. Leksjon 32. Julefeiring. Julen er absolutt en av de viktigste, mest gledelige høytidene i Europa. Ja,
Tradisjonene og festlighetene er virkelig bemerkelsesverdige. Hvert land har sin egen unike måte å feire på, noe som er fascinerende. Absolutt. Jeg elsker hvordan folk kommer sammen for å dele glede og velvilje. Dekorasjonene og lysene skaper en så magisk atmosfære. Ja, det føles fortryllende å gå gjennom gatene i løpet av denne tiden. Har du en favoritt juletradisjon? Jeg liker de festlige markedene og prøver sesongens mat. Det høres herlig ut. Det er en fantastisk måte å oppleve kulturen på. Leksjon 33, Canada-dagen. 1. juli er Canada Day, som er en nasjonal helligdag i Canada. Ja, det er en dag fylt med feiringer og festligheter. Folk over hele landet kommer sammen for å feire arven sin. Absolutt. Det er parader, fyrverkeri og ulike arrangementer. Det er en flott mulighet for canadiere til å uttrykke sin stolthet. Ja, og det er morsomt å se hvordan ulike regioner feirer på unike måter. Har du noen gang deltatt i en Canada Day-feiring? Jeg har. Energien og entusiasmen smitter. Jeg vil gjerne oppleve det med deg en dag. Leksjon 34, uavhengighetserklæring. Men da USA erklærte sin uavhengighet i 1776, var dette ikke lenger mulig. Det er sant. Maktskiftet endret forholdet betydelig. Ja, det markerte et vendepunkt i historien for begge nasjoner. Det må ha vært en turbulent tid for alle involverte. Absolutt. Kampen for uavhengighet påvirket mange liv. Og det la grunnlaget for fremtidig utvikling i regionen. Det er fascinerende hvordan slike hendelser former vår verden i dag. Ja, å forstå historien hjelper oss å sette pris på vår nåtid. La oss utforske mer om denne perioden sammen. Det er så spennende. Leksjon 35, flyreiser. Jeg vet at du ikke kan fly som en fugl, men du kan ha tatt en flytur. Ja, det har jeg. Å fly er en så unik opplevelse. Det er det virkelig. Utsikten ovenfra er fantastisk. Absolutt. Jeg elsker å se skyene og landskapene fra himmelen. Har du reist til noen interessante steder med fly? Ja, jeg har vært i noen få land, og hver flytur var et eventyr. Det høres fantastisk ut. Flyreiser åpner for mange muligheter. Definitivt. Det er spennende å utforske nye kulturer og miljøer. La oss planlegge vår neste tur sammen. Det blir et eventyr.